Klokken er 21, og Vår Staude presenterer nyhetene. Fest og fortvilelse etter offentliggjøringen av VM-troppen. Jostein Flo jubler, reiser med halve slekta til Frankrike. Pass kona di selv, var beskjeden 80-åring fikk da hjelpepleieren gikk ut i streik. Odd tror andre får det verre. Sanksjoner venter Pakistan etter dagens 5 atomprøvesprengninger. Sterke reaksjoner verden over. Riktig god kveld. Dette er bare noe av det vi kan presentere i denne nyhetssendingen. Og først til Drillos 22 utvalgte menn som er veid og funnet gode nok til VM-troppen. Ikke mange overraskelser i uttaket, bortsett fra en liten en ved navn Mini og en veldig stor en ved navn Jostein Flo. 16 Jostein Flo. Ja! Ja, det var stor jubel i Drammen da Drillo leste opp navnet Jostein Flo. Ellers så rolige og avbalanserte Flo hadde svært høy puls. Jo, jeg hører med fotballskoen når han la seg opp, og når han kom til nummer 16, som jeg hoppet var, så steg pulsen til 2000, og nå er han nede i 1500. Så du har ikke fått noen signaler fra Drillo på forhånd? Nei. Hvor viktig er det for deg å avslutte fotballkarrieren med et VM-slutspill? Nei, det betyr masse, men nå må jeg konsentrere om kampen her. Ok, kanskje vær snill da. Det blir selvsagt mye mer om landslagstroppen, om VM, om Drillo og Solskjær og Rudi og Flo i sporten om en snau halvtime. I Oslo kommune fortsetter meglingen på overtid for de rundt 45 000 arbeidstakerne. Partene har holdt på siden i går kveld uten å komme til enighet. Dersom meglingen ender med konflikt, vil AF, YS og Kommuneforbundet i Oslo ta ut mellom 11 og 1200 medlemmer i streik. Dette vil i første omgang ramme poliklinikken på Ullevål sykehus og redusere tilførselen av importerte matvarer. Havnesjefen i Oslo kan også komme til å stenge Oslo havn. Jan Ove Ekeberg, du følger den meget langdryge meklingen i rådhuset, og hvordan vurderer du faren for en konflikt nå? Jeg har muligens hørt dette noen ganger før de siste dagene vår, men vi venter altså på en skisse fra Riksmeklingsmannen. Det er mulig at den legges frem mens vi snakker sammen nå, og hvis det er riktig, så tror jeg det kan gå som det gjorde i natt, nemlig at store deler av oppgjøret bringes i havn, men at det blir konflikt i noen isolerte grupper. Hva er det striden står om? Er det kun penger? Ja, det er nok kanskje noen andre ting også, men det er jo kronene som har preget dette oppgjøret, og det er nok det det står om her også. Du nevnte det faktum at det ble streik for enkelte grupper i natt. Hvilken betydning har det for utfallet i kveld i rådhuset? Nei, det er klart at etter det gode oppgjøret som mange fikk i natt, så er forventningene her høye. De er skyhøye. Og jeg synes kanskje at det som beskriver forventningen den best, det er at det blir streik til tross for at dette lønnsoppgjøret sannsynligvis blir det beste siden 1976. Statsministeren er den øverste sjefen for alle som jobber i det offentlige. Og det kan ha vært denne uttalelsen fra konsernsjefen i AS Norge i meklingsinnspurten som har gitt hans ansatte så fete tillegg. Det vil jo ut av dette oppgjøret også, fordi det jo ser ut til å bli en inntektsøkning på ca. 5% og kanskje vel så det, så blir det også en klar realinntektsstigning neste år. I spillet gjennom den lange natta hos Riksmeklingsmannen satt arbeidstagerne med alle de beste kortene. Offentlige ansatte har sakket akterut i lønnskampen. Det er mangel på dem i skolene og på sykehusene, og så sa jo sjefen at de skulle få minst 5%. Så blir det også en klar realinntektsstigning neste år. Resultatet ser ut til å bli minst 6% årslønnsvekst i gjennomsnitt. Med en prisstigning på 2,5% gir det en reallønnsvekst på 3,5%. Det slår trolig rekorden fra 1996, da reallønnsveksten ble svært god på grunn av ekstrem lav prisstigning. Og da må man tilbake til 1976 for å finne et bedre oppgjør. Så kan man jo spørre hvorfor flere grupper har gått ut i streik. Sykepleierne fikk tilbud om 13 til 17 000 mer i året, avhengig av arbeidssted. Hjelpepleierne
fikk tilbud om 10 000 til 24 000 kroner